Denne elektromotoren, den skal jo brukes i lag med den kompressorpumpa her. På den kompressoren som jeg driver og pusser opp. Og når man holder på å lakke for eksempel, så er jo det siste man ønsker at noe havarerer. Spesielt midt under lakkeringen. På denne elektromotoren så er lagrene temmelig dårlige. De bråker ganske mye. Ikke nok med det, men når motoren har stått noen uker, så vil ikke reimskiva spinne rundt. Da må man liksom bryte den i gang. Så det er tydelig at noe er gærent med hjullagrene, og det er sikkert en god del drit inni. Så jeg tenker at det er like greit å få byttet hjullager og få gjort rent inni. Jeg vet ikke om jeg har rett verktøy for å gjøre jobben, men det jeg vet er at jeg aldri har gjort det her før. Hva i all verden kan gå gærent? Jeg har de her to til å hjelpe meg med. Men den der er ikke stor nok. Så, det jeg skal gjøre, det er rett og slett å få den her sånn høvelig på plass. Så den i hvert fall har litt tak. Sånn. Så er planen. Nå blir jo ikke den her å holde seg på plass. Den blir jo dette bak. Så er planen å bruke den her. Og så sette den sånn. Men det her vil jo ikke holde seg på plass, så jeg må stripse det. Det er planen. Her er ikke optimalt. Men det er det jeg har å hjelpe meg med. Jeg kommer til å bare ta litt og litt i gangen. Jeg vil ikke at det her skal sprekke sund. For det her er støypjern. Og det er ganske så skjørt. Så her begynner å bli litt skjev her. Så løser vi den. Og retter den opp litt. Det er sånn når man ikke har rett verktøy for å hjelpe seg med, så blir det litt sånn juksing for å få tingene til. Men det må bare bli sånn. Ja, kommer løs der. Først, her skjer det noe. Han glapp. Han smeller av. Jeg har nok ikke rett verktøy for det her. Ja, nei, jeg har ikke noe skjærebrenner eller sånn her utstyr. Så jeg går og bærer på sånn her butinpropan-greier. Jeg får det ikke varme opp så mye som jeg skulle ønske, men jeg tror det skulle gå greit. Jeg får i hvert fall varme det litt. Nå har jeg brukt pressplata, den her, og så har jeg den her til å holde det sammen med. Den her er jo til bilfjære, og det var modifisert til en Mercedes E-klasse.
Haha! Dette første gangen jeg tar en elektromotor ifra hverandre. Så det blir sikkert en del klabb og babb. Men det var noe godt at man fikk av det her regnhjulet. Det var ordentlig pain in the hu-hu. Oi. Den er tung, den her. Bare plasteksel. Jeg tror jeg tar bort det her greiene. Det blir bare å seile sin egen sjø. Vi må av med den her. Og der er det jo et par gjenger hold. Så det må presses ut. Og her er jo aluminium, så det må man være litt forsiktig med. Ja, et lite sammensurium av forskjellige deler, så får man vel det til her. Jeg skal ta og måle hvor langt ut fra akslingen det stikker. Der er det. 1,46 millimeter. Stemmer det? Ja. Den kommer 40. Ok. Nå har jeg den her. Noen M8-bolter med en 25-stigning. Og jeg får håpe de holder. Det er ikke akkurat kjempekvalitet på dem. Men forhåpentligvis så holder det. Så jeg har noe gammel hobbyolje som jeg bruker på gjengene her. For å smøre det litt. Sånn. Ja. Den kommer jo hur lett som helst. Ja. Ja, den kom hele den. Sånn, og der er den der. Den der. Litt sånn tørr gris her. Og så er det litt rust inni her, så det skal vi ta. Og her er sånn dreneringshold under her.
Det der julelagret, det hørtes bra ut. Og det er jo godt smurt, men det er ganske tørt det her fettet. Skal vi se. Ja, men den går an å berge. Sånn. Da skal jeg bare vente til den har kjølt seg ned litt. Ja, det ser jo veldig bra ut her. Ja, litt lyd ut av det. Jeg tror det der er det verste julelagret. Men innvendig så ser han jo veldig fin ut. Det ser ikke ut som noe er brent. Det er jo alltid et godt tegn. Statoren ser fin ut. Viklingen og alt det der ser veldig bra ut. Så der trenger vi heldigvis ikke å gjøre noe. Og det er jo noe jeg ikke kunne ha gjort uansett, for jeg hadde ikke nok peiling til å holde på med det. Så, veldig bra. Så var den her. Se om vi klarer å banke av. Aha, nå skjønner jeg hvorfor jeg slet med å få av den som skal stå her. For det er en liten tapp som den skulle gå i. Skal vi se her. Passe på at jeg har ren småfingre. Ja, vi ser her. Her er det hold som den skal ligge i. Da vet vi det. Den her er ikke verre enn at jeg klarer å slipe av litt og file av litt. Så den kan vi bruke igjen. Men den må gjøres ren for rust. Samme inni her. Her er en del rust, så ta litt forsiktig der inne. Den er litt skadet. Nei, det er bare lakk. Lakk som er brent her. Jepp, der har vi den. Der høres det ikke så dum ut, men jeg blir å bytte den uansett. Og når det gjelder sånne her greier, så skulle jeg ønske at de satt hjullagrene slik at de hadde dekkplaten utover. På den måten så er det mye enklere å se delenummeret på hjullagret. Så her må jeg av med dem før jeg kan få lest av delenummeret. Det er mulig jeg kanskje klarer, men ja.
nok modent for å byttes, ja. Sånn. Ikke bare kjempesvært. Skal vi se her hva det står. NTN 6306 Z. Ja, det står jo faktisk på utsida dersom det er åpent. Det står jo 6306. Og hva det her var? 6306 Z. 2 likens hjulare. Så da må vi skaffe dem, og får vi bare montere når den tid kommer. Jeg må nok vente til jeg kommer til byen for å få kjøpt dem. En ting som jeg glemte å vise før jeg tok ifra hverandre her, det var at på denne siden av motoren så lager jeg et par merker. En på selve denne delen og en på denne delen. Jeg vet at den delen skal mot dit. Og det samme har jeg gjort her, bare jeg har brukt 2 merker. Utrolig lite gris i den. Jeg tar bort de her fordi at det var noe sånn originalt. Der jeg kjøpte de her hjullagrene, jeg hadde dem ikke. De som var åpne på ene siden. Så, vi gjør det sånn. Da har vi bare på en dæsj med hjullagerfett. Litt ekstra smorning skader vel aldri, sa brura. Sånn. Ja, da er hjullagrene montert. Da er det bare å få satt sammen alt sammen her. Jeg begynner med å bare smøre litt fett her på den her. Bare for å få det litt sånn smurt. Det er ikke noe mer som det. Se der. Så må vi passe på at vi har dreneringsholdet nedover.
Og så det den her. Der tror jeg å bare smøre litt grann nedi her. Bare sånn helt ut i kanten. Jeg vet ikke hvorfor, men noe sier meg at jeg burde i hvert fall smøre noe der. Ikke sikkert jeg trenger det. Jeg husker å ha dreneringen nedover. Nå må vi ta den overtaleren. Nå har jeg tatt bort denne malingen på det her. Det er greit å starte boltene. Når man har fått dem startet og fått dem å ta gjenger, så er det bare å skru resten inn. Resten av veien. Ja, det var noe helt annet det. Så var det denne saken her. Få den på plass. Den kan bare gå en vei. For det sporet der, det er ikke i senter av den her. Slik at det kan bare gå den veien. Snur vi den, så kommer den her for langt ut. Og fra början av så var jo den her på den plassen. Ta banka ned her. Og her er filet bort ujevnhetene. Og da går den inn på. Nå skal vi bare ta oss og få hele greia i pressa, og så presse det på. Så var det den her. Få den på plass. Og det er nest siste bit av puslespillet. Og den kan bare gå en vei. Vi har det sporet her. Vi ser her også. Så det skulle gå ganske så greit å få den på. Og den var jo montert med 1,4 millimeter ifra skaftet. Det er så vi gjør rett og slett. Vi bare presser den på plass med den bolten her.
Sånn. Jeg tror den er på plass. Og så, sist men ikke minst, denne saken. Sånn. Yes. Det var det. Og som vi kan høre, helt stille. Neimen, så bra. Jepp, da var den fiksa. Da blir han jo stille og fredelig også. Og i forhold til sånn som det var før, så vil jeg si at den er blitt bra stille. Så, ja. Litt klabb og vabb ble det jo, selvfølgelig. I starten hadde jeg ikke ordentlig verktøy, men jeg fikk låne hos naboen, og det var jo veldig kjekt. Den verkstepressa som jeg brukte her, den er nylig kjøpt inn. Den måtte jeg reklamere på før jeg fikk brukt den, for fra fabrikk så hadde de strippet gjengene til der som manometret skal gå inn i sylinderen. Så jeg måtte vente en uke på deler fra fabrikk. Da vet vi hvordan vi gjør det her. Jeg har 2 andre motorer som jeg skal bytte lagre på også, så da får jeg jo gjort det også. Og det trenger jeg jo ikke lage video av, for det har man byttet på en, så får man sikkert til å bytte på andre. Så. Men, da skal dere ha takk for at dere så på, og så må dere gjerne legge igjen en kommentar. Trykk liker og ring den der bjella, så får dere et varsel neste gang jeg laster opp en ny film. Så håper jeg vi ses neste gang. Takk for at du så på.